Mitt navn er Gunnar Lien, er leder av VIA Transportavdeling i Vegvesenet i Region Sør, som står bakom arrangementet her. For å si hjertelig velkommen til bykonferansen 2012. Sa ved forrige bykonferanse i Kristiansand i 2010 at vi skal arrangere en ny en, og det skal bli i 2011. Vi følger godt opp, så får jeg bare konstatere at 2011 ble et veldig kort år, slik at jeg glei over da til 2012, men desto sterkere er vi til stede denne gang. Veldig flott å se at så mange deltakere er til stede, over 100 stykker, og vi har fylkeskommuner og kommuner og veivesen og andre godt representert. Det borger for en flotte to dager. Og det at det er så mange som viser interesse for dette arrangementet, det gir jo ytterligere inspirasjon til fortsatt arbeid med å skape arenaer for faglig utvikling på området by. Og for oss i Vegvesenet så oppfattes det jo også som en støtte til den samfunnsaktørrollen som vi prøver å utvikle og finne fram i dette fagområdet. Eva Prede, Sigrun Ringvold Børresen, Gunnar Ridderstrøm er de som har stått bak i opplegget så langt. Og det virker etter mitt syn veldig godt. Jeg kan ikke tenke annet enn at det skal bli et godt utbytte for oss alle og en inspirasjon i det videre arbeidet. Når det gjelder programmet, så er det sånn at det med bystrategi, det startet vi jo opp for en del år siden. Det var omtalt i den gjeldende nasjonale transportplanen, altså den som går fra 2010 til 2019, og temaet er tatt opp igjen i det framlegget som nå er gjort til transportplan for perioden 2014-2023. Vi skal få høre mer om det senere i dag, da Terje Mo Gustavsen, veidirektøren, kommer. Så skal vi få mange interessante innslag og orientering om det arbeidet som pågår i en del av byene og byregionene våre. Og jeg tror det kan være veldig nyttig å få det innblikket i hvordan det jobbes med temaer på ulike måter og ulike områder. Og ikke minst så skal vi inn i en open space-prosess. Det vil kreve litt av oss alle. Her må vi alle være med og gi, og det blir en utfordring å se hvordan vi skal også lære det som prosessteknikk. Så med det vil jeg bare si lytt og lær. Benytte anledningen til å snakke med kolleger i andre etater og institusjoner. Og nyt det byrommet som vi prøver å skape virtuelt her i disse to dagene. Så igjen hjertelig velkommen til bykonferansen.